Delfin som ligger bak oss, så har vi Nordsjø, de to gipsiene som er 6-7 fot, og så har vi Møten da, som bruker vi lesjerne, de to lesjerne, og ynglingen. Nei, båtsesongen, det var jo egentlig fra påsketoktet, som er i påsken da, og til høstferien slutter med høsttoktet. Ja, vi pleier å finne på masse andre aktiviteter enn bare seiling. Du har mye sosiale aktiviteter om vinteren, sånn så... Nå skal vi snart opp og stå på ski på slalom, det er jo litt spennende. Og hvis du er litt ekstra viktig, så hadde vi faktisk en London-tur i fjor. Vi har jo også det som kalles Jota Joti, der en egentlig en haug med tullinger går rundt og lurer på hva de skal gjøre hele helg, og finner på masse kødd, og sitter på PC og spiller og har det dritkjekt. Ja, på takt. Hvor ofte har vi på takt? Du har jo definisjonen mellom tur og tokt, da har vi tokt, vi har påsketokt, vi har sommertokt, og så har vi høsttokt, da har vi tre selve tokt. Sommertokt varer cirka i 2-3 uker, noe rundt der, ganske lenge, og det er dritkjekt. Men så har vi turer, vi har tre turer om våren, og så har vi to turer, seilturer, altså om høsten. Og så har du alt annet om vinteraktivitet, som skjer mer på land da. Som er ganske mye artig aktivitet, og har det sosialt og dritkjekt. Yes. Det vi pleier å gjøre på tokt, det er ganske vidt område egentlig. Du må aktivisere deg litt selv, eller med andre, for vi gjør ganske mye. Vi har, eksempel, vi har faktisk ganske noen insane vannkriger mellom båter, der vi kjører båter også. Vi har parentes båltenning, vi klatrer, vi seiler, mye opplevelser, lærer mye, sykt mye lærer vi på tokt. Og håndtering av båter og sånt, selvfølgelig. Og så er vi jo land mange plasser, du får se sykt mye nye plasser, uthavner og sånne plasser som du aldri ser til vanlig ellers. Ta-da! Om vinteren, da er vi ute i forskjellige, for eksempel i teltet eller noe sånt, og så har vi forskjellige arbeidshelger, og så jobber vi på båtene. Og vi, altså, vi vil like å holde huset og båtene og ting vi har på kjøpet. Om alle jobber er like kjekke, jeg vil påstå at det er en vanesak, det vil si at alle jobber er jo ikke like kjekke, men det har veldig mye med innstillinger. Så når du begynner på kjøttværen, så er det mye som er drit. Det er sånn at ja, vasker, alt det der, det er skikkelig drit. Men du gjør det til en vane, og tenker deg det at det er noe som må gjøres, og alt det der. Så i vannet vil jeg si at det er et veldig godt miljø. Enkelt greit fordi at alle blir inkludert, og det ser hvertfall ut til folk koser seg på turene og på møtene. Så jeg vil si at i vandrer, så er det veldig godt miljø. Om jeg har fått gode venner av speideren? Ja, jeg vil si at jeg har fått mange gode venner av speideren. Nevn meg! Vi er veldig gode venner. Um.
Skal vi stemme av det? Løye! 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 Det er du, ja, løye! Løye, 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 løye! Ikke! Du har jo bedt om det. Du har faktisk bedt om det. Ja, har alle fått seg hvordan vi skal ha, og sånt? Er du klar? Nei, klar. Er du klar? Ta bildet! Ja. Hæ? Ta bildet! Jeg liker den der.